Da tog jeg kontakt med blodbanken for å få en time. Og når jeg fikk svar fra deg, så fikk jeg svar at de hadde ikke kapasitet til å ta inn nye blodgivere. Men de ville kontakte meg igjen. Hvor lenge måtte du vente etter det? Det gikk frem til nå nylig, i begynnelsen av oktober, så ble jeg innkalt til å ta prøve. I og med at de går ut i media og sier at de trenger nye blodgivere, så, og det viser seg at blodbankene ikke har kapasitet til å ta imot nye, så synes jeg jo det er veldig rart. Det står folk i kø for å bli blodgiver. Rune sikter til vervekampanjer som Røde Kors sin løp for livaksjon. Blodbanken i Kristiansand kan ikke kommentere Runes tilfelle, men innrømmer at ventetiden kan bli lang etter store blodgiverkampanjer. Ja, nå er det jo sånn her hos oss at vi bruker ganske lang tid på å få tatt inn alle disse, for vi har hatt en veldig stor pågang, og det er jo kjempeflott. Og dessverre så klarer vi nok ikke å ta de inn så raskt som vi hadde ønsket. Men vi jobber med saken, og vi har gjort omprioriteringer her i blodbanken for å klare å ta inn flere enn det vi har gjort på det jevne tidligere. Men på tross av ventetiden vil blodbanken fortsatt oppfordre folk til å gi blod. Selv om vi har mange på venteliste nå, så trenger vi hver eneste en. Blod kan ikke kjøpes og lages kunstig, så moderne medisin er fremdeles avhengig av at det finnes blodgivere som er villige til å offre. Og jeg tror også jeg har med meg alle pasienter og pårørende som har nytt godt av dette, og kan få lov til å bruke anledningen til å takke for det de har gitt.